Ja, og i føresku King James fremst stendur ein avværing. Og hon stendur ikke her utan grund. Hon stendur her til at jeg veit hvordan folk er. Det stendur her og så jo 2, altså i, fremst i baugene. Tøyaren gjevur ikkje løyve til a brøyta år, stavsetting, tegnsetting, eller nekka som helst. Hverskje nu, og heldur nekran tøy. Så stendur, ma god halja anden drepa til du gjerst. Så stendur vurs til Gjerningar Apostlana 5:5, her som god halja anden drep Ananias og Safiro fyrir at ligva i møte gode. Han drep deg. Legg merke til, hette er ikke en høytan om at jeg skal drepa nekran. Hette er ikke til at jeg ikke nekran deian. Ikke ongan deian. Men jeg sier der til at kjem tøyina loja og i færen og tid seta dekra tungur reiv av føresku King James og færa pilka vi hana. Ma god så drepa dekon. Det har vi ikke givet dekon løyve til. Hetta stendur altså her fyrir at tryggja meg til at det ikke hendur. Til jeg veit hvordan det er. Hetta er Bibelen. Hendan bøkjen er Bibelen til å finne her. Han sanne teksteren. Og jesuitaner tar skulle nok lura etter tog å få det her undernevnt. Det er flere røtter som jeg har sagt her ved meg. Burde stavnene nevnt. Burde, du vet, haft det felar under noe det her, og funter og ditten og datten, sånn du vet. Det vil jeg slett ikke hava. Nei, er sjálfur verje av tog som jeg har tøyt, til med over fire. Og det er sånn at jeg utnevner en mann til at jeg var avbyrd av henne av verjene. Ikke brøyt henne, men av være verje av henne. Og så tar han blivet eldre eller sånn, så kan han utnevne en annan av være verje av henne. Så en person er verje av henne, og han skal ikke brøytast. Nå er det sånn at dette er første utgave av alle føresku King James. Ta i andre utgave kjemur så vera kanskje omkrar brøytingar her, men det har vært gjørst av mer, som sjálfur er det han som god vil kalla at tøya King James. Og sånn som jeg kjenner fri fyrir i mun hjärsta, kom jeg gjøre finpussingar til utgave, kanskje 3 utgave øysene. Men hon kommer ikke under nekka nevnt, så er utskifting her. Altså, var det nevnt, så er det kanskje 5, 4, 6, 8 personer. Og så ganger togjen så blir utskifting. Knappt jeg sitte at var jesuitter, var romersk katolske jesuitter, som er jo fudgjender av protestantiske biblene. Og tar du vilja komme inn, og er ikke kommet nå til at revidere henne. Revidere hatt. Og så knappt jeg ferdig høyla 1000 bøyne, og så ferdig skrujande et line. Og så brøydes det. Nei, til tog jeg har sett det her, til for jeg trykker meg til, at jeg får en posisjon av meg enn livet. Og så er det det. Jeg har lutters av Bibelen litt sånn her ivre, under båren, og den overste tjukka som ligger her. Jeg har 3 utgave til Luther. Han funn på seg en år 4 han døye. Han prenta samme år som han døye, 1564, til han døye ta. Og Luthers Bibel er ikke brøtt siden Luther døye. Det er akkurat i Tyskland det lutherska bibelfellet. Men det er en alexandrisk tekst som Luther ikke er kjent vi. Men jeg har Luthersa 3 utgave. Sjån det den 3 utgaven bare en finpussing av utgave, og andre utgave en finpussing av første utgave. Det vil si 3 utgave er en addition. Hva er en addition? Det er at man vil finpussa, man vil rønsa. Ting som man kanskje iveist ved første prenting, nei, jeg halte at det skulle være så brøyde man 8 ting her, 8 ting her, 8 ting her, kanskje en brøyding av 4 hver sujo.
Det var det samme som Erasmus gjorde. Han gav trudjar eller og var 25. Nei, han gav trudjar utgaver av Textus Receptus. Sjåvande 4 man ta trio. Til ta hever han funnsted til allting, og han sjål Tyndale, han gav trudjar utgaver av Nya Testamentet. Sjåvande teker man ta trio, ta nu trudjar komus, og så hette her, som stender her, hvordan skal du forstande dette her? Jo, du skal forstande dette, just som det stender her, tøyaren gjør ikke løyve til å brøyta år, stavsetting, tegnsetting, eller nekka som helst. Det vil si, ikke under nøkken omstøven. Først du teksten, så får du ikke rett og gjennom, og sette komme her og brøyta hatt, du leter teksten vera. Og øysni om du atlet der prenta først King James, du vil ta en King James, og vi lønner babsa notatun eller foutnotun niast, men du vil ta King James teksten, så leter du teksten vera galet. Eller hetta galtandi ivde, man har en god drepa det. Brøyde du han utan hava myndel, og eller brøyde han, man god drepa det. Og til ikke for ekkvisligt sagt, det er ikke for ekkvisligt sagt, til at jeg har sett her, at versk som menn har skrivet til dem salmaner tja, Michael Ritje, tar brøyta der. Ikke stavsetting bare så pikkelut og komma, når tar brøyta vendingar og år som djeva salmen og en æra mening. Og det skal ikke slett om, det skal omgående komme fyrir i første King James. Som sagt, jeg får inn på skjønne til min dodjande det, og så det her. Og dette gode lukt. Dette gode lukt. Vi det ikke alltid at det stender en avværing av sørste blæsøy og uibøytene. Tog har vi frifyrjast her. Jeg har frifyrjast her. At det gjør ikke med til en mordere. At det gjør med til en vannlatan verja av Guds åre som møyner det. Jeg møyner det som jeg sier. Og det en mangelvøre, det er folk som sier det som de møyner, og møyner det som de sier. Jeg møyner det som sier, og sier det som møyner. Fullkomligane. Det stender i åpenberingen 22:18. Tog at det vittne for hverjen mann som høyrer årene av profetien av hese bøk. Om nekkar mevor skal letja trett hesum tingunum. God skal letja trett honum ter plavur som skriva her ui hese bøk, det ikke smavis plavur. Det ikke nokkur sikning, det forbannelse. Ter plavur som skulle komme ta. Og om nekkar mevor skal tekka borstur fra årene av bøkene av hesum profetie. God skal tekka borstur hansara parst ut ur luftens bøk. Det ikke smavis, hvis God tekka borstur tun parst ut ur luftens bøk. Jeg kvætter så etter, vi glætan. Og ut ur hinnen høylige stegi, så kommer vi ikke til himmel, så kommer vi ikke utan nysja Jerusalem. Hva er det så? Du er vi glæta over. Det vil si, så alvorlig Guds år. Så har vi fullkomlig rett, og du som skriver her, at det brøyta, det 8 mån myndløyga, og det skal ikke være at jeg kan feile av, gav sjure løyve til det, eller ikke, når han gav ikke løyve til det. Og tog det galtande fyrtøkken, til å si at tid hala til forbannelse som stender her, om man ikke tykker selv var. Og det det samme forbannelse som stender her, men hatt det godt nok mot forbannelse. Altså, jeg ber god drepat han, som i møte moin løyve, og som åttan har fått løyve fra meg for å pilka vi hesa bøtjen her, jeg ber god drepa han. Hverst mordla minne. Og det 8 mån til hver du erst. Det skal du bare vite at det er slett løyve til. Og utrunn høylest det og fra tingunum som skriva i hese bøk. Ja. Så her er ikke tekka feil av. Og jeg vet at de skriver ut av Facebook at det ikke noe for ekvislitt. De som skriver til de kjenner ikke tan god som drep Ananias og Safiro. De har omgang sannan verligan godsøtta og i sunne hjärsta. De forstandar slett ikke til at god er høylaver og at han drep Ananias og Safiro. Og hvor han gjør det da, og at god er høylaver man skal passe på seg sånn akka. At han ser ikke mot fingrene ved alle tingene.
Og jeg vet også fra nødgjære tøy. Jeg har hørt folk fortalt meg, jeg har fortalt det før, jeg tror ikke endre takka det. Men at God har bokstavlig drive folk i nødgjære tøy. Han har sagt det ved omkring, hans nær liv ikke lønja trett. Og den personen sier det ved han, du har stått etter livet, tog at han levde i rævlig godsbotte, og den veveren døye innenfor 2 måneder at han var, av hjertasleie. Ja. Så at det er altså Bibelen er god. Han gjør slukt. Og jeg har ikke givet 8 år av min liv til at jeg bare i spallene, til å lette an, bare gjøre det til andre, gjøre det bare vet akkurat hva de vilja, når man går drepa det, kommer til å gjøre det. Høgt og høylagt, og Jesu Kristi navnet, amen, amen og amen. Gjerninger av Apostlene, kapittel 5. Men han avviser med avur, nevndur Ananias, vi Safiro, konusøyne, seldi øyne åken, og helt attur parst av virunnen. Hans kona øysene verande løgnelig til tess. Løgnelig. Det vil si, det var løgnelig at det helt attur parst av virunnen. Og kom vi øyne av som parste, og leie til vi føtter apostlene. Men Petur sier, Ananias, hvor er Satan fyllt tutt hjärsta at likva for de halga andanen, og at halda attur parst av virunnen av hjørene. Så at det var alltid leie at det helt attur parst. Hvis det er søtt ut det, vi har selt hjørene, vi djeva heltene til kyrkjene, så var det ærligt, men det var sagt seg giv alt, men det var loje, tog at det helt attur en parst, og det var sagt seg giv alt, tog lo deg. Og dette var point at han er uthedling halga andans, og det var sannur høyla loje mittel til høyla, legg mest til hva de kallar deg, til høyla. Er du en parst av dem høyla? Det er ja. Medan hon var verande, var hon ikke til egna, og etter at hon var selv, var hon ikke ut til egna måtte. Hvor hever du gitt henda lot og hjertatøynun? Tu hever ikke loje for mannen, men for gode. Loje for gode. Ja. Her sier han likva for halkandanen. Her sier han ikke loje for mannen, men for gode. Her sier du til at halkandan god til han sjálvande, det varst du. Det åtte man ikke pjørst å forklare. Og Ananias, høyrande hese år, fell nyer og gav opp andan. Halleluja, halleluja, takk og lov, og man god gjør til attur vi folk som liva som Ananias og Safira, og likva og snuita og bedreia og svitja som tjunafellaja og samfellet høyr høylavo, og likva og bedreia og backbøyta og stinga på en annan ryggen og ditt og datten. Ja. Og tar unge mennene rostust, valgte han og bør han ut og gjør av han. Og det var omløy skøy og at trutja tøymar 18 år, ta i kona hans øyvitande hva var gjørst, kom inn. Og Petur tog til åra vi henne, si mer hvert til selv du gjør det for så mykje. Han har sagt, at det er oppatna til du har lagt her, passer det at det er det som du selv du gjør det for det? Og hon sier, ja, for så mykje, så at hon lei atur. Det har selt gjørna for det, vi sier 600.000, og det har givet kanskje 200.000, 300.000 til kyrkjena. Men hon har sagt, ja, vi selte det for 600, og vi har givet 600. Men det passer ikke. Hon leiser du. Ta sier Petur vi henne. Hvordan det at det var samst saman av frøsta andaherrans? Så sier han, «Soi, føtter tar det som hava gjerra mantun, vi dittnar, og skulle bæra til ut.» Hatta sier han vi henne, men hon stender framafyr hon livande. Han vet at hon får dodja. Han talar hetta vi oppenbering for halka andanon, at han får drepa henne òsne. Petur drepa han ikke. Petur yngste ikke henne deia, når han kjente god, at god er en høyla av god, han litt ikke spotta. Må god komme og slukon måte og slukar dimensjon i middelen til høyla av attur, sint, gonger ikke fyrir seg. Hon kan ikke finne seg sted, til Guds høyla nærvere okkar i middelen, og han refsar folk.
Ta fell hon nyer bøynan vegin vi føtter hansara og gav upp andan. Halleluja, halleluja, takk og lov og amen. Og tar unge mennene kom inn og funnu henne deia, og berand henne fram, gjera av henne tja mann i henne. Og Mikkel øtte kom på alla kyrkjuna, og på så mange som holdt og hissar loter. Brøyta de først King James, utan løyve fra mer, må god halde anden drepa dikon, og hiva dikon etter høytum i høyta hole helvete, og i alla ræver. Amen, og amen, og amen. Ta øynasta som hei vere lengt ute, og ræveligt, og forsvarligt, til at tid brøyto føreske King James, utan hava løyve til det. Hvis du gjør det til, så det vært gyselig, rævligt, satanist og straffbart. Så at jeg tar ikke god til mot vittne. Jeg bruker ikke nækka sjálfur, du varst. Jeg hørte ikke vi noen fra mer. Meine slukt kunde mest være galtande at man ferdig igjen. Men så han det at galtande kvørst, altså som det stender her, kvørst nu, og jeg heldur nekrant og gjør vi løy til det. Det vil si at de skulle behandla teksten just som han eller lett han være. Det det som krever jeg til og her var det onga respekt for noen, og for at pilka vi han, og brøyta han, utan av løy til det, man god så drepa til kom. Hvor som morlig, men